Ny dag her i Nordreisa. I dag skal vi faktisk feire på halvtid og filme litt. Det er en sånn intern film som skal gjøres ferdig. Som brukes på et lystig lag til neste helg. Det blir sikkert artig. Jeg tar med meg et lite kamera som heter for X-T3. Fujifilm X-T3. Ekstern opptaker, mikrofon og ditt og datten. Fancy greier. Og en god gammel Nikon D700 som er en 10-12 års gammelt kamera som fungerer utmerket. Men før man kan dra noe sted så må man selvfølgelig mokke litt sne. For jeg fyker det igjen som en... Man bor jo på Storslett og her fyker det jo alltid, så... Da blir det sånn. At de klager sør på at det er for lite snø til å arrangere skirenn og mannskitt. Vær så god, kom og ta mannskitt nå. Nei, sneen som... Yes, da er vi fremme på jobb. Nydelig vær i dag.